Hei, nå sitter vi her med Camilla, som er rådmann i Kvinnesdal, og kunstneren Linda. Velkommen. Takk. Dere har fått med dere at dere går hjemme tilbake igjen, eller? Ja, absolutt. Det synes vi kjempebra. Veldig synd at ikke vi har fått det til de siste årene, og desto hyggeligere at vi nå har fått det til. Kjempebra. Når dere hører ordet UKM, hva er det liksom det første ordet som dere kommer på, eller tenker på? Jeg tenker på glade, flotte, flinke ungdommer som gjør masse gøye, fine ting, tenker jeg på. Mm. Mangfold, kultur, kunst. Så jeg har lyst til å spørre deg, Linda. Hva synes du om at det er en egen kunstdel til UKM? Jeg synes det er kjempeflott. Og det er veldig bra å ha med et mangfold og kreativitet. Og, ja. Så bare gjør dere et enkelt spørsmål. Bare sånn. Hvis dere skal ha valgt mellom konsert, kino eller kunstutstilling, hva vil dere ha valgt da? Mm. Ja, jeg hadde nok gått for kunstutstilling da. Jeg tror jeg hadde valgt konsert. Jeg glemmer musikk. Ja. Mm. Det finnes jo mange talenter blant ungdommen, og vi har sett det i Kvinnesdal tidligere. Hvis dere skulle ha meldt dere på UKM, hva ville dere ha deltatt med? Jeg tror det er litt at jeg svarer på det. Ja, ja nei, det hadde vel blitt maleri eller skulptur. Da har jeg veldig lyst til å utfordre deg, Camilla. Kunne du tenkt deg å tegne en liten tegning på tavla? Ja, da må jeg først si at jeg er veldig glad for at folk er forskjellige, at vi har forskjellige talenter. For hvis det var liksom mine kunstneriske ferdigheter på det området som skulle sette standarden, så hadde det vært lite kunst i verden, og det hadde tilfellet vært veldig sørgelig. Så det er ikke mye jeg kan tegne, men jeg kan tegne et eple, for eksempel. Ja. Ja. Kjempebra. Der sitter kanskje mange hjemme som er liksom frem og tilbake om de skal melde seg på eller ikke. Så er det kanskje det at de ikke tør. Har dere en oppfordring til folk som kanskje har lyst til å melde seg på, men ikke tør? Så vi har jo alle vært der. Så jeg synes det er viktig at de legger det litt til sides og så satser. Ja, det tenker jeg jo. En må tørre litt og så... Mm. Så blir det ofte veldig bra, mye bedre enn en trø, så det bare stille opp og være litt modig. Det må vi nesten gjøre hver dag, uansett hva det er for noe. Mm. Jeg skal lese diktet «Jeg ser» av Sigbjørn Obstfelder. «Jeg ser på den hvite himmel. Jeg ser på de gråblå skyer. Jeg ser på den blodige sol. Dette er altså verden. Dette er altså klodenes hjem. En regndråpe. Jeg ser på de høye husene. Jeg ser på de tusende vinduer. Jeg ser på det fjerne kirketårn. Dette er altså jorden. Dette er altså menneskenes hjem. De gråblå skyer samler seg. Solen blir borte. Jeg ser på de velklette herrer. Jeg ser på de smilende damer. Jeg ser på de lutende hester. Hvor de gråblå skyer blir tunge. Jeg ser... Jeg ser. Jeg er visst kommet på en feil klode. Her er så underlig.